Hei, nå skal vi snakke litt om hånd- og armvibrasjoner. Når dere bruker verktøy som vibrerer, skal dere ta hensyn til vibrasjonsnivået og hvor lang tid dere bruker verktøy. Det handler om å forebygge plager som er årsak for bruk fra vibrerende verktøy. Typiske plager du kjenner er nummenhet og prikking i fingrene når du jobber med verktøyet. Hvis du utsatt for mye vibrasjoner over flere år i ditt arbeid, kan du føre til mer kroniske plager der du får problemer med finmotorikken, eller i verste fall det vi kaller for likfingre. Da vil fingrene fungere dårlig når det kaldt og vått i været. Derfor det en ting som gjelder. Det å forebygge at dette skjer. Bruk av vibrerende verktøy skal risikoløres. Da vi opptatt av vibrasjonsnivå og brukstid. Vet man det, kan man enkelt finne ut daglig vibrasjonseksponering. I virksomhetssystemet Veidekke finnes en vibrasjonskalkulator, som man kan benytte denne risikovurderingen. Da legger du inn verktøy du skal bruke, finn vibrasjonsnivået og brukstida. Og så ser du hvordan det ligger an i forhold til regelverket. Mye av verktøyet som benyttes i Veidekket er godt vibrasjonsdempet. Når man ser på normal bruk av dette verktøyet, så er det stort sett innenfor regelverket. Men noen arbeidsoppgaver vet vi er krevende i forhold til vibrasjoner. Boring i fjell. Pigging av betong. Bruk av muttertrekker. Vibroplate og hoppetusse over lengre tid. Tiltak for å redusere vibrasjonsnivået er å benytte verktøy som har lavere vibrasjonsverdi eller redusere brukstida ved å gjerne rullere på arbeidsoppgavene. Nå har jeg brukt vibroplater med vanlige brukshansker og kjenner veldig stor vibrasjon. Vi har fått tak i noen antivibrasjonshansker som jeg også har prøvd, og med en meget stor forskjell. Jeg kjente ikke mye til vibrasjonen i nevene. Bruk av snus og røyk mens det vibrerer er ikke lurt, da nikotinet fører til at blodårene trekker seg sammen. Får du helseplager på grunn av vibrasjoner, skal du si fra til nærmeste leder og gjerne verneombud.